Ja, hallo, det var Elion. Det er Herman Borrelia fra Mattilsynet som ringer. Ja. Du ser ut til å bo relativt nær jernbanelinjen mellom Snartemo og Jyland. Ja. Det har altså oppstått en sprekk i en jernbanevogn, en konteiner. Den har fraktet da en del reptiler til Norge. Nei, svarte faen altså. Unnskyld? Herregud, hva du sier for noe? Ja, altså, da er det jo at vi må advare om en risiko for reptiler inn på din eiendom. Herregud, altså. Ja, har du sett noen reptiler ute på... Nei, nei. Det er da snakk om klapperslanger primært, og så er det også noen mindre alligatorer, og de søker jo da i retning av vann. Herregud. Ja. Jeg bor jo rett med el. Er du hjemme nå? Nei, jeg på jobb. Kan du påta deg å varsle familie og naboer om dette? Ja, det skal jeg gjøre når jeg bor, ja. Har dere antall på de, eller? Bare at det er mange. Det er mange, plutselig er det lov med reptiler i Norge, ikke sant? Alle skal ha det, en hel jernbanevogn, og sannsynligvis har alt veltet ut på tomten hos deg. Vet du hva? Jeg går ikke hjem. Hvis det er en konteiner og det er fullt av slanger, så har ramlet av den. Men sørg for at folk er litt forsiktige med å bruke toalett og sånne ting. For det er jo en viss fare for at det kan komme plutselig sånn alligator-glefs som en torpedo opp. Av toalettet. Herregud. Ja, det har jeg hørt om. Ja, du har lest om det. Ja. Det er noen sånne lyder som du kan øve litt på, som skremmer da særlig slanger, at de har jo ikke ører, men det er liksom litt sånn smellende lyder som du kan lage med munnen. Nei, vet du, jeg kommer ikke så godt der. Hvis du øver på å si rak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 . Jeg kan ikke si lyder som tilkaller reptiler. Nei, det er for å skremme dem vekk, for jeg hører at du sier det. Rakakakakak. Litt høyere er du snill. Rakakakakak. Ja, sånn må du gjøre det. Da vil du muligens se, hvis det er slange for eksempel, at de forsvinner. Men jeg reiser ikke opp dit. Og så er det jo alligatorer har en tendens da til å snike seg under ullteppet, oppi senger og under dyne. Jeg kommer ikke til å forsove nå. Gjør du ikke? Nei. Men vil du gi oss tillatelse til at vi bryter oss inn i huset ditt for å få bukt med dette? Ja, da bare gå inn. Ja, og om det skulle være behov for å jevne hele huset med jorden, er det... Herregud, det er det galeste jeg har hørt. Er det det? Ja. Ja, det er kanskje så galt at det kanskje rett og slett kunne vært P4. Ja, akkurat. Kanskje til og med din datter Kristina og Mikael, da, som... Det kunne jeg tenkt for meg at det var de to, ja. Herregud. De slangene er bare i hodet til Marius, det kan jeg forsikre deg. Ja, det er bra. Ja, det går rykter om et par haveslanger der, da. Ja, det er det. Haveslanger har jeg. Og nå vet du hva du skal gjøre når du ser en hageslange. Hva skal du si da? Ja, rakakakakak! Ja!